Ja, skjønn. Dere hadde ikke mye trua på. Ja! Du skjønner for det. Nei, jeg skjønner det litt. Nei, men det er ikke skodd, og det er ikke reise strengen. Nei. Nå tenkte jeg at du sa det ikke skodd. Bare at du sa det forferdelig støkt. Det er ikke skodd. Hva er skodd, sier du? Nei, vi spiller ikke skodd. Skodd. Det er en sånn lande sent, da, ser jeg. Det er mitt åndelig spøkka i dag. Nydelig. Dere har kommet til å droppe her, Jon! Så over bøkker her nå. Ok. Nei, det går ikke. Åja! Lett. Hva faen? Står de der inne? Ja, så han brekker ikke, kanskje. Døft. Det gir ikke noe mening.